Kamp nummer 200 i Eliteserien, Lars. Det deilig jubileum når man opp og til vinner. Ja, det har vært en fantastisk uke med to seire, kamp nummer 200 og ny kontrakt, så det har vært en fin uke. Og for å plusse på det da, om blir vel 7-8 kamper, så det kamp nummer 250 for godt å si i tillegg, og blir mye jubileum på deg da. Jeg regner med at jeg får nye blomster da. Til samboeren. Ja, det hun som får dem til slutt, det helt riktig. Du, litt om den kampen her, man, hvordan følelsen der liksom? Blomster, kamp nummer 200 i Eliteserien og ny kontrakt og alt mulig å gå ut på her. Det stort, den støtten jeg har fått etter at jeg har signert nye kontrakten, og utrolig. Og så får du den støtten her gjennom hele kampen på Marienlyst. Det en fantastisk følelse, og det noe du ikke kan kjøpe med penger. Så det her setter jeg veldig stor pris på. Og om en uke så det Sarpsborg, så slår vi Sarpsborg nede. Da synes du, setter du enda mer stor pris på alt. Ja, vi går alltid for 3 poeng, og nå har vi finnet litt til spillet vårt, litt bedre, og ting begynner å sitte, så det ikke umulig å reise derfra med 3 poeng. Kos deg videre i kveld, da. Ja, det skal jeg, takk skal du ha.